President, en tilslutning til EUs energibyrå ACER kobler Norge til EUs energiunion. Da står vi i fare for å gi fra oss styringen over viktige deler av kraftsektoren. Det er ikke bare SV som er kritisk til dette. I et høringsnotat om EUs planer, den såkalte vinterpakken, kommer det frem at også Statnett er kritisk. 15. mars i år skriver Statnett følgende sitat. I siste instans blir dette et spørsmål hvorvidt medlemslandene er villige til å legge del av ansvaret for forsyningssikkerheten utenfor nasjonal kontroll. Statnett mener at uansett løsning må ansvaret være tydelig avklart slik at man ikke kommer i en situasjon der det kan oppstå uklarheter om ansvaret for drifts- og forsyningssikkerheten, sitat slutt. Deler statsråden bekymringen som Statnett her har? Statsråd Røsland. President, det ble brukt begrepet at vi kobler oss på EUs energiunion. Altså, situasjonen er jo den at Norge helt frivillig har bygd strømkabler til kontinentet, som gjør at vi eksporterer norsk strøm, og som gjør at vi har et nordisk velfungerende elektrisitetsmarked. Når det gjelder forsyningssikkerhet, er Norge et av de landene som er aller best stilt når det gjelder forsyningssikkerhet. Vi har vår egen strømproduksjon. Når det gjelder utviklingen av EUs energiunion som sådan, så er det klart at Norge har noen sider ved vårt energimarked som gjør at vi skiller oss fra EU-siden. For det første at vår elektrisitetsproduksjon allerede er fornybar, og at som sagt at vi har sånn sett ikke de samme utfordringer med å skulle for eksempel redusere vår eget strømforbruk i hus og den type spørsmål. Men når det gjelder forsyningssikkerhet, så er jeg trygg på at ikke hverken ACER eller EUs energiunion kommer til å svekke norsk forsyningssikkerhet.